Ja, vi har jo en veldig stor dag i dag. For første gangen i Holtsmark sin historie så arrangerer vi en stor turnering på Nordea Tour. Og dagen i dag er da en Pro-M, en charity, der vi med mange gode bedrifters hjelp har samlet inn 185 000 kroner som går til Støtteforeningen for kreftrammede. Støtteforeningen for kreftrammede er en forening som er lokalt forankret i Asker, der vi normalt har også vår base i vår organisasjon. Og de er også samarbeidspartner i noen andre idrettsforeninger, i Frisk Asker, ishockey og så videre, der vi også finnes, og der har vi funnet hverandre. Det er jo en del idretts- og artistkjendiser, og så er det noen funksjonærer fra klubben, og så er det representanter for de bedriftene som har støttet oss med penger i denne saken. Og de har da sammen bildet lag som spiller denne turneringen i dag. Nordea-turen som nå starter på onsdag morgen, i morgen, så er det da spillere fra hele Skandinavien som steller opp. Og for oss har det vært veldig, veldig viktig å få vise oss opp og vise hvilken flott bane vi har. Første gangen som vi har så mange gode spillere her, så vi ser veldig frem til at det blir mange gode resultater, og at de prater veldig pent om oss når de kommer hjem. Vi ses etterpå til grillbuffet og ja, lett underholdning fra avdelingen. Nei, det startet bra. To par nå på to hull, så en god start for meg selv og for laget, så det bør gå greit i dag. Jeg synes det er fantastisk moro å møte nye folk, og det er sosialt, og ikke minst å støtte meg en veldig god organisasjon. En veldig stor sak, så du ser jo hvor mange som møter opp her også, og jeg må bidra, så jeg ser frem til denne dagen her. Mye moro og mye humor, og ikke minst forhåpentligvis god golf også. Det går rykter om at det var noen andre som har slått, ja. Ja, vi bare prøver å finne på. Vi er tomme for boller. Så vi bare prøver å hjelpe de andre litt. Nei, kunnskapen er ikke så gjerne, men utførelsen av det er ikke spesielt bra. Det har vært... jeg har mistet de tre hullene her, så jeg mistet fire boller. Så det, jeg er tydeligvis da den som senker flighten og hindrer premier, men det er veldig morsomt da. Det er det jo. Men jeg burde ha spillet litt mer før jeg kom hit, kjente jeg. Nei, høydepunktet er jo å spille... spille med folk du ikke har spilt med før. Det er veldig morsomt, og ikke minst å ha med en scratch-spiller på flighten. Han tror jeg akkurat nå føler at han valgte feil flight, tror jeg. Han hadde kanskje håpet at det var litt bedre spillere i den flighten han var med i. Men det er høydepunktet, og så er det det er deilig å komme seg ut i fri natur og få spille golf. Og det beste av det er jo at det er til en god sak. Så det er jo, alle de tre tingene er et kinderegg. Nei, jeg gleder meg til å spille med Christian Aronsen. Det er utrolig inspirerende for oss som er litt middels, eller over middels gjennomsnitt interessert i golf. Så er det utrolig moro å spille med en som Christian. Det er utrolig inspirerende å se på. Nei, jeg synes det er veldig gøy å få bli invitert og få være med på å spille golf med de beste norske spillerne. Det er utrolig inspirerende for oss som har lyst til å gå ned i handicap. Nei, det er herlig. Det er hyggelige folk jeg går sammen med. Gøy og inspirerende å gå sammen med en proff, og så får jeg kjempe bak deg litt selv. Så... nei, det er herlig når det er lagt opp sånn, og så er det jo bra vær. Og... selv om jeg var litt våt å begynne med, da spilte jeg best, og så tørka jeg opp, og da begynte jeg å slå litt dårlig, så nå må jeg skjerpe meg litt.
I forhold til proffen så ligger jeg der hvor jeg bør være, ganske langt bak egentlig. Så, men jeg har noen høl som jeg spiller bra, og så kommer de berømte stryka inn, så jeg har noen av dem også. Nei, jeg har jo vært med på noen lignende tidligere, men det var veldig gøy i dag, og god stemning, og mye god golf, og litt dårlig golf også. Men sånn dag, som, akkurat sånn den skal være. Hva endte det til slutt da? Nei, jeg tror vi gjorde det ganske bra. Jeg vet ikke om vi vinner, men vi er nok høyt opp på tabellen, tror jeg. Den tjekken på 185 000 kroner. Gratulerer!